Å drive. Hva jobber du med? Jeg driver en liten butikk i byen. Jeg driver en liten butikk i byen. Loven. Har du hørt om den nye loven? Loven sier at vi må betale skatt. Loven sier at vi må betale skatt. Skatteregler. Hvordan fungerer skattereglene her? Jeg må følge skattereglene når jeg leverer selvangivelsen. Jeg må følge skattereglene når jeg leverer selvangivelsen. Kunde. Har butikken mange kunder? Butikken har mange fornøyde kunder. Butikken har mange fornøyde kunder. Bedrift. Hva jobber hun med? Hun startet sin egen bedrift i fjor. Hun startet sin egen bedrift i fjor. Gründer. Vet du hva en gründer gjør? En gründer er en person som starter en ny bedrift. En gründer er en person som starter en ny bedrift. Flyktning. Hvor lenge har han vært her? Han kom til Norge som flyktning for 3 år siden. Han kom til Norge som flyktning for 3 år siden. Farmasi. Hva studerer hun? Hun studerer farmasi på universitetet. Hun studerer farmasi på universitetet. Profesjonell. Hvordan er miljøet på jobben? Det er viktig å være profesjonell på jobb. Det er viktig å være profesjonell på jobb. Kveldsvakt. Når jobber du neste gang? I dag har jeg kveldsvakt på sykehuset. I dag har jeg kveldsvakt på sykehuset. Introduksjonsprogrammet. Hvilket program er han med i? Han deltar i introduksjonsprogrammet for innvandrere. Han deltar i introduksjonsprogrammet for innvandrere. Ødelagt. Hva skjedde med telefonen din? Telefonen min er ødelagt. Jeg må reparere den. Telefonen min er ødelagt. Jeg må reparere den. Nettverk. Hvordan kan jeg finne en jobb? Det er viktig å bygge et godt nettverk for å finne jobb. Det er viktig å bygge et godt nettverk for å finne jobb. Å arrestere. Hva gjorde politiet i går? Politiet arresterte tyven i går kveld. Politiet arresterte tyven i går kveld. Å mestre livet. Hvordan kan man takle utfordringer? Vi må lære oss å mestre livet så godt vi kan. Vi må lære oss å mestre livet så godt vi kan. Å streve. Er norsk vanskelig for henne? Hun strever med å lære seg norsk. Hun strever med å lære seg norsk. Innvandring. Har du hørt om innvandringspolitikken?
Innvandring til Norge har økt de siste årene. Innvandring til Norge har økt de siste årene. Å utvandre. Hvorfor dro de til Amerika? Mange nordmenn utvandret til Amerika på 1800-tallet. Mange nordmenn utvandret til Amerika på 1800-tallet. Å ha god moral. Hva synes du om å jukse? Det er viktig å ha god moral i vanskelige situasjoner. Det er viktig å ha god moral i vanskelige situasjoner. Vurdering. Hvordan gikk tilbakemeldingen? Læreren skal gi en vurdering av arbeidet mitt. Læreren skal gi en vurdering av arbeidet mitt. Offentlig. Kan hvem som helst bruke dette bygget? Dette er en offentlig bygning, alle kan komme inn. Dette er en offentlig bygning, alle kan komme inn. Evne. Lærer hun språket raskt? Hun har en evne til å lære nye språk raskt. Hun har en evne til å lære nye språk raskt. Ferdighet. Er datakunnskap viktig? Datakunnskap er en viktig ferdighet i dag. Datakunnskap er en viktig ferdighet i dag. Sosiale ferdigheter. Hvor viktig er det å være sosial på jobb? Sosiale ferdigheter er viktige i arbeidslivet. Sosiale ferdigheter er viktige i arbeidslivet. Grunnleggende. Vet du de enkleste reglene? Det er viktig å kunne de grunnleggende reglene for å spille spillet. Det er viktig å kunne de grunnleggende reglene for å spille spillet. Frilans. Hvordan jobber du? Jeg jobber som frilanser og tar oppdrag når jeg vil. Jeg jobber som frilanser og tar oppdrag når jeg vil. Kvalifikasjoner. Hva trenger jeg for å få denne jobben? Du må vise kvalifikasjonene dine når du søker jobb. Du må vise kvalifikasjonene dine når du søker jobb. Karriereveileder. Hvem hjalp deg med karrieren? Jeg fikk god hjelp fra karriereveilederen på skolen. Jeg fikk god hjelp fra karriereveilederen på skolen. Stipend. Hvordan betaler du for studiene? Jeg har søkt om stipend for å studere. Jeg har søkt om stipend for å studere. Innflytting. Hvordan gikk flyttingen? Innflyttingen til den nye leiligheten gikk bra. Innflyttingen til den nye leiligheten gikk bra. Å være samboere. Hvor lenge har de bodd sammen? De har vært samboere i 5 år. De har vært samboere i 5 år. Å dele omsorgen.
Hvordan fungerer omsorgen etter skilsmissen? De deler omsorgen for barna etter skilsmissen. De deler omsorgen for barna etter skilsmissen. Kjernefamilie. Hvordan ser kjernefamilien ut i dag? Kjernefamilien består vanligvis av foreldre og barn. Kjernefamilien består vanligvis av foreldre og barn. Adopsjon. Skal de adoptere? De har bestemt seg for å adoptere et barn. De har bestemt seg for å adoptere et barn. Å bli påvirket. Lytter hun til andres meninger? Hun blir lett påvirket av andres meninger. Hun blir lett påvirket av andres meninger. Å leie. Hvor bor du nå? Jeg leier en leilighet i sentrum. Jeg leier en leilighet i sentrum. Å eie. Har han kjøpt bolig? Han eier et hus på landet. Han eier et hus på landet. Lån. Hvordan finansierte du huset? Jeg har tatt opp lån for å kjøpe leilighet. Jeg har tatt opp lån for å kjøpe leilighet. Gjeld. Hvor mye skylder du etter studiene? Jeg har mye gjeld etter studielånet. Jeg har mye gjeld etter studielånet. Avdrag. Betaler du ned på lånet? Jeg betaler både rente og avdrag på boliglånet hver måned. Jeg betaler både rente og avdrag på boliglånet hver måned. Rente. Har renten på boliglånet økt? Rentene på boliglån har steget. Rentene på boliglån har steget. Egenkapital. Hvor mye har du spart opp? Jeg har spart opp egenkapital for å kjøpe hus. Jeg har spart opp egenkapital for å kjøpe hus. Fellesgjeld. Har borettslaget gjeld? Ja, fellesgjelden i borettslaget er høy. Ja, fellesgjelden i borettslaget er høy. Felleskostnader. Hva betaler dere for? Felleskostnadene inkluderer strøm, vann og forsikring. Felleskostnadene inkluderer strøm, vann og forsikring. Kommunikasjon. Hva er hemmeligheten bak ditt gode forhold til mannen din? God kommunikasjon er hemmeligheten bak et vellykket forhold. God kommunikasjon er hemmeligheten bak et vellykket forhold. Sosiale medier. Hva bruker du sosiale medier for? Jeg bruker sosiale medier for å holde kontakt med venner. Jeg bruker sosiale medier for å holde kontakt med venner. Å chatte. Hva snakker dere om? Vi chattet lenge om helgens planer.
Vi chattet lenge om helgens planer. Å manipulere? Følte du at han påvirket deg? Han prøvde å manipulere meg til å gjøre noe jeg ikke ville. Han prøvde å manipulere meg til å gjøre noe jeg ikke ville. En tom trussel. Tror du han mente det? Det han sa var en tom trussel, det skjedde ingenting. Det han sa var en tom trussel, det skjedde ingenting. Å straffe. Hva skjer om man bryter loven? De som bryter loven, kan bli straffet. De som bryter loven, kan bli straffet. Fengsel. Hvor lenge skal han være i fengsel? Han ble dømt til 5 år i fengsel. Han ble dømt til 5 år i fengsel. Krenkelse. Kan man dele private bilder uten å spørre om lov først? Nei, å dele private bilder uten tillatelse kan være en krenkelse. Nei, å dele private bilder uten tillatelse kan være en krenkelse. Å redigere. Har du ferdigstilt oppgaven? Jeg må redigere oppgaven før jeg leverer den. Jeg må redigere oppgaven før jeg leverer den. Å publisere. Når kommer boken ut? De skal publisere boken neste måned. De skal publisere boken neste måned. Falske nyheter. Hvordan kan vi vite at dette er sant? Det er viktig å ikke dele falske nyheter. Det er viktig å ikke dele falske nyheter. Kilde. Hvor fikk du informasjonen fra? Kilden til informasjonen må alltid sjekkes. Kilden til informasjonen må alltid sjekkes. Frivillig person. Hva slags frivillig arbeid gjør hun? Hun jobber som frivillig i en organisasjon. Hun jobber som frivillig i en organisasjon. Dugnad. Hva gjorde dere i nabolaget i helgen? Vi hadde en dugnad i nabolaget for å rydde opp. Vi hadde en dugnad i nabolaget for å rydde opp. Barneoppdragelse. Hvordan er det å være forelder? Barneoppdragelse er et stort ansvar for foreldre. Barneoppdragelse er et stort ansvar for foreldre. Rusproblem. Har han hatt problemer før? Han har hatt rusproblemer i mange år. Han har hatt rusproblemer i mange år. Å ha omsorgen for noen. Hvem har ansvaret for barna etter skilsmissen? Jeg har omsorgen for barna mine etter skilsmissen. Jeg har omsorgen for barna mine etter skilsmissen. Taushetsplikt. Kan du dele informasjonen? Jeg har taushetsplikt om du vil snakke om. Jeg har taushetsplikt om du vil snakke om. Rettighet. Har vi rett til det? Alle har rettigheter i samfunnet.
Alle har rettigheter i samfunnet. Overgrep. Hva skjedde med henne? Hun var utsatt for overgrep. Hun var utsatt for overgrep. Assistent. Hvem hjelper læreren i klassen? Assistenten hjelper læreren i klassen. Assistenten hjelper læreren i klassen. Vikariat. Skal du jobbe som vikar? Ja, jeg fikk et vikariat som lærer i sommer. Ja, jeg fikk et vikariat som lærer i sommer. Opplysning. Trenger du mer informasjon? Jeg trenger mer opplysning om saken før jeg kan ta en avgjørelse. Jeg trenger mer opplysning om saken før jeg kan ta en avgjørelse. Vitnemål. Har du fullført videregående? Ja, jeg har et vitnemål fra videregående skole. Ja, jeg har et vitnemål fra videregående skole. Kompetansebevis. Hvordan kan du bevise ferdighetene dine? Kompetansebeviset viser at jeg har fullført kursene. Kompetansebeviset viser at jeg har fullført kursene. Tradisjon. Har dere en spesiell juletradisjon? Det er en tradisjon å spise pinnekjøtt på julaften. Det er en tradisjon å spise pinnekjøtt på julaften. Begrep. Hva betyr det ordet? Begrepet frihet betyr mye for folk i dag. Begrepet frihet betyr mye for folk i dag. Typisk. Hva gjør nordmenn på søndager? Det er typisk norsk å gå på tur i skogen. Det er typisk norsk å gå på tur i skogen. Å bli diskriminert. Har du opplevd urettferdighet? Å bli diskriminert på grunn av hudfarge er uakseptabelt. Å bli diskriminert på grunn av hudfarge er uakseptabelt. Grunnlov. Når ble Grunnloven skrevet? Grunnloven ble skrevet i 1814. Grunnloven ble skrevet i 1814. Generasjon. Hvordan er forskjellene mellom generasjonene? Hver generasjon har sine egne utfordringer. Hver generasjon har sine egne utfordringer. Å faste. Hva gjør faste med kroppen? Mange mener at periodisk faste er bra for helsa. Mange mener at periodisk faste er bra for helsa. Vegetarianer. Hva spiser hun? Hun er vegetarianer og spiser ikke kjøtt. Hun er vegetarianer og spiser ikke kjøtt. Veganer. Hva er forskjellen mellom en veganer og en vegetarianer? En veganer spiser hverken kjøtt eller animalske produkter. En veganer spiser hverken kjøtt eller animalske produkter. Næringsstoff.
Hvorfor frukt og grønt sunt? Frukt og grønnsaker rike på næringsstoffer. Frukt og grønnsaker rike på næringsstoffer. Psykisk helse. Hvorfor det viktig å ta vare på seg selv? Psykisk helse like viktig som fysisk helse. Psykisk helse like viktig som fysisk helse. Å få angst. Hvorfor hun nervøs? Hun får angst når hun må snakke foran mange mennesker. Hun får angst når hun må snakke foran mange mennesker. Å stille en diagnose. Hva sa legen? Legen stilte en diagnose basert på symptomene. Legen stilte en diagnose basert på symptomene. Å smitte. Bør man holde seg hjemme hvis man har influensa? Ja, for da unngår man å smitte andre. Ja, for da unngår man å smitte andre. Vaksine. Hva mener du om vaksiner? Vaksinen viktig for å hindre sykdom. Vaksinen viktig for å hindre sykdom. Klima. Hvorfor bør vi kutte ned på flyreiser? Fordi flyreiser slipper ut mye gass, som påvirker klimaet negativt. Fordi flyreiser slipper ut mye gass, som påvirker klimaet negativt. Bærekraftig utvikling. Hva kan vi gjøre for fremtiden? Vi må tenke på bærekraftig utvikling for fremtiden. Vi må tenke på bærekraftig utvikling for fremtiden. Utslipp. Hvordan kan vi redusere utslippene? Fabrikkene må redusere sine utslipp for å beskytte miljøet. Fabrikkene må redusere sine utslipp for å beskytte miljøet. Forurenset. Hva skjedde med elven? Elven forurenset på grunn av industriavfall. Elven forurenset på grunn av industriavfall. Forsker. Hva jobber han med? Han jobber som forsker på universitetet. Han jobber som forsker på universitetet. Permisjon. Hvorfor hun ikke på jobb? Hun I permisjon fra jobben etter å ha fått barn. Hun I permisjon fra jobben etter å ha fått barn. Likestilling. Hva betyr likestilling for deg? Likestilling viktig for et rettferdig samfunn. Likestilling viktig for et rettferdig samfunn. Pensjonist. Hva gjør han etter at han sluttet å jobbe? Han pensjonist og nyter dagene sine hjemme. Han pensjonist og nyter dagene sine hjemme. Rehabilitering. Hvordan går det etter ulykken? Etter ulykken trenger hun rehabilitering for å gå igjen. Etter ulykken trenger hun rehabilitering for å gå igjen. Eldreomsorg.
Hvordan eldreomsorgen i Norge? Eldreomsorgen i Norge godt utviklet. Eldreomsorgen i Norge godt utviklet. Helsetjeneste? Helsetjenester i Norge gratis? De fleste helsetjenester subsidiert, men noen ganger må man betale egenandel. De fleste helsetjenester subsidiert, men noen ganger må man betale egenandel. Funksjonshemning? Trenger han ekstra hjelp? Han har en funksjonshemning som gjør at han trenger ekstra hjelp. Han har en funksjonshemning som gjør at han trenger ekstra hjelp. Medarbeider? Hvordan teamet ditt på jobb? Jeg en god medarbeider som hjelper kollegene mine. Jeg en god medarbeider som hjelper kollegene mine. Reportasje? Har du lest avisen i dag? Avisen publiserte en lang reportasje om klimaendringer. Avisen publiserte en lang reportasje om klimaendringer. Regulert? Hvordan fungerer arbeidsmarkedet her? Arbeidsmarkedet i Norge godt regulert. Arbeidsmarkedet i Norge godt regulert. Feriepenger? Får man ekstra penger om sommeren? Ja, feriepenger utbetales vanligvis før sommeren i stedet for lønn i ferien. Ja, feriepenger utbetales vanligvis før sommeren i stedet for lønn i ferien. Fagforening? Hva hensikten med en fagforening? Fagforeningen hjelper arbeidstagere med rettighetene sine. Fagforeningen hjelper arbeidstagere med rettighetene sine. Næringsliv? Hvordan næringslivet i Norge? Næringslivet i Norge viktig for økonomien. Næringslivet i Norge viktig for økonomien. Husdyr? Hva slags dyr har de på gården? De har flere husdyr på gården, inkludert kuer og sauer. De har flere husdyr på gården, inkludert kuer og sauer. Sjømat? Hva eksporterer Norge mye av? Norge eksporterer mye sjømat til utlandet. Norge eksporterer mye sjømat til utlandet. Ressurs? Hva en viktig energikilde i Norge? Vannkraft en viktig ressurs for Norge. Vannkraft en viktig ressurs for Norge. Næring? Hvorfor næringslivet viktig? Næringslivet skaper jobber og bidrar til økonomisk vekst i samfunnet. Næringslivet skaper jobber og bidrar til økonomisk vekst i samfunnet. Selskap? Hvor jobber han? Han jobber i et stort selskap som selger møbler.
Han jobber i et stort selskap som selger møbler. Aksjer. Hvordan tjener hun ekstra penger? Hun investerte i aksjer for å tjene mer penger. Hun investerte i aksjer for å tjene mer penger. Investering. Hvorfor investerer folk i aksjer? Folk investerer i aksjer fordi de håper å tjene penger når verdien av aksjene stiger. Folk investerer i aksjer fordi de håper å tjene penger når verdien av aksjene stiger. Inflasjon. Hvorfor er prisene høye nå? Inflasjonen har ført til høyere priser på mat og klær. Inflasjonen har ført til høyere priser på mat og klær. Offentlige. Hva er offentlige tjenester? Offentlige tjenester er tjenester som staten eller kommunen tilbyr, som for eksempel helsetjenester og utdanning. Offentlige tjenester er tjenester som staten eller kommunen tilbyr, som for eksempel helsetjenester og utdanning. Demonstrasjon. Hva skjedde i sentrum i går? Det var en stor demonstrasjon i sentrum mot klimaendringer. Det var en stor demonstrasjon i sentrum mot klimaendringer. Hets. Har du opplevd hets på nettet? Hets på nett er et stort problem i dagens samfunn. Hets på nett er et stort problem i dagens samfunn. Hatefulle ytringer. Hva synes du om hatefulle kommentarer? Hatefulle ytringer på nett er straffbart. Hatefulle ytringer på nett er straffbart. Likeverd. Hva betyr likeverd for deg? Likeverd betyr at alle mennesker har lik verdi. Likeverd betyr at alle mennesker har lik verdi. Trosfrihet. Har vi trosfrihet i Norge? Trosfrihet er en viktig rettighet i Norge. Trosfrihet er en viktig rettighet i Norge. Trakassering. Har du opplevd trakassering på jobb? Trakassering på arbeidsplassen må tas på alvor. Trakassering på arbeidsplassen må tas på alvor. Rasisme. Hva tenker du om rasisme i samfunnet? Rasisme er uakseptabelt i vårt samfunn. Rasisme er uakseptabelt i vårt samfunn.